Takk til deg, Terje. Da vil jeg invitere Gurmail Singh fra Gurdwara Sikh Center. Hei alle sammen. Jeg heter Gurmail Singh Bens, er sikh og styremedlem i STL og rådsmann for Gurdwara Sri Guru Nanak Dev i Oslo. Takk for invitasjon til å snakke om et veldig spennende og viktig tema, nemlig sikhisms relasjon til psykisk helse og indre ro. I Sikhens hellige bok nevnes psykisk helse flere ganger, både hverdagssyke, med følelser som glede, sorg, sinne, hat, men også psykiske lidelser som blant annet depresjon. I tekstene finner man også flere råd om hvordan man kan bedre egen psykiske helse og finne indre ro. Disse tekstene som blir skrevet inn i Sri Guru Granth Sahib Ji, kaller vi Gurbani. Gurbani-ordet kommer jeg å bruke ganske mange ganger underveis. Jeg har valgt å fokusere på konseptet om de 5 tyvene. Jeg kommer etter hvert inn på det også. Og utdrag fra den hellige bok for å illustrere hvordan sikhism forholder seg til psykisk helse. Jeg vil begynne med å introdusere sikhism i korte trekk først. I Gurbani kommer det Ekamkar, Satnam, Karta Purkh, Nirbhav, Nirvair, Akal Murth, Ajuni Saipang, Gur Prasad. Det vil si, det er en Gud, sannheten er hans navn. Han er skaperen, han er uten frykt, han er uten hat, han er uten tid og form. Han er evig og opplyst. Han kan gjenkjennes som Guds nåde. I sikhism har vi 10 guruer, og vi respekterer hellige bok Sri Guru Granth Sahib Ji, den 11. levende guru. Den inneholder tekster skrevet av personer fra ulike religioner og sikher. Likeverd og likestilling er viktig for oss. Gurbani sier मानस की जात सभे एको पहचानबो. Det vil si anerkjenn alle religioner som like deler av menneskeheten. Videre kommer i Gurbani बाणी गुरु, गुरु है बाणी, बिच बाणी अमृत सारे. Det vil si, Gurbani er Gud, og Gud er Gurbani. I Gurbani finner du alle svar. Når vi leser Gurbani, er det som budskap fra Gud til oss. Og derfor 11. guru er Sri Guru Granth Sahib Ji for oss i dag. Sikhism er en ganske ung religion, og tekstene er derfor nokså aktuelle. Det som er skrevet i Guru Granth Sahib Ji, Guds ord, det vil si Gurbani, er visdomsord for oss. Det veileder oss i sikhism. Vi tror på at de 5 tyvene som kan ødelegge menneskers indre ro og føre til psykisk ubalanse. De 5 tyvene er 5 svakheter i personlighetstrekk
some odeleger indreru. Or they are काम, क्रोध, मोह, लोभ, हंकार. Kam betyr begjær. Kam anerkjenner som en impuls som må kontrolleres, da det bygger barrierer for indre ro. I Gurbani kommer det काम क्रोध में व्याप्या फिर juni पाए. Det vil si, de som er oppslukt i begjær og sinne, går gjennom gjenfødsler om og om igjen. Den andre er jo kråd. Kråd betyr sinne. Ukontrollert sinne kan forårsake av indre og ytre faktorer. For eksempel på grunn av personlige problemer, overtenkning, noe noen har sagt til deg, eller en spesifikk hendelse, som for eksempel trafikk. I Gurbani kommer det Frida Burida Palakar, गुस्सा मन न हंडाए, देही रोग न लागी, पल्ले सब कुछ पाए. Det vil si, svar på ondskap med godhet, ikke fyll hjertet sitt med sinne, da vil ikke kroppen din bli syk, og du vil oppnå alt. Den tredje er lov. Lov, det er grådighet. Lov er et sterke ønske om å eie materialistiske gjenstander, også på bekostning av andre. Dette gjør deg selvsentret og tar vekk fokus på ditt forhold til Gud. Gurbani sier, Maya karn tabi, मूर्ख लोग अजान, कहो नानक बिन हर भजन, व्यर्था जन्म शरान. Det vil si, i jakt på penger og materialistiske goder vandrer ignorante mennesker overalt. Guru sier uten å meditere, det vil si fokusere på Gud, gir livet ingen mening. Den fjerde er må. Må, det vil si tilknytning. Må menes en dyp og usunn tilknytning til gjenstander og relasjoner. I Gurbani står det Meri meri kar gaye, tan tan kalt na saath, ben aave tanvad hai, pulo marg at. Det vil si, de døde med et ønske om å eie enda mer. Men deres rikdom fikk de ikke med seg. Uten Guds navn er rikdom ubrukelig. Bedratt av rikdom har de mistet sin vei. Den femte er hankar. Hankar, det vil si ego. Dersom en egoist gjør en god handling, er det ofte for å forstore sitt ego. Men ego og mental fred går aldri sammen. I Gurbani har skrevet Home dीर्घ रोग है, दारू पी इसमाहे, कृपा करे जे अपनी ਤਾਂ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਏ. Det vil si, egoisme er en kronisk sykdom, men inneholder også sin egen kur. Med Guds nåde vil man følge lærdom Guds ord, i Guds ord. Vi har tro på, hvis man har kontroll over disse 5 tyvene, vil man få indre ro i livet sitt. Dette gjøres gjennom seva, det vil si frivillig arbeid, og simren, det vil si meditasjon på Guds navn. Simren. I Gurbani står det Simro simmer sukh pavo,
कल कलेश तन माहे मिटावो। They will see Beo meditere hansnaven will we hensnaven will we finne indre ro. Bekymringer, stress og angst vil forlate kroppen. Videre også kommet सुख में बहु संगी पए सुख में संग न कोए कौ नानक हर भजमना अंत सहाई होए। They will see I gode tider har du mange venner rundt deg. I dårlige tider har du ingen. Meditere på Gudsnaven, og han vil være din hjelp og støtte I dårlige tider. Sanget. Sanget, det vil si fellesskap. Fellesskap svært viktig I sikhism. I Guds hus, gurdwara, samles kvinner og menn, barn og ungdom, for å høre og synge tekster fra den hellige bok. Her samles alle uavhengig av økonomi, status og andre ytre faktorer. Det påpekes at å samles viktig for nærhet til Gud. Dette fellesskap vært krevende å opprettholde under koronapandemien med stengte gurdwara, men har vært gjennomført digitalt så langt det lar seg gjøre. Vi merket at under pandemien-tiden folk blir lei seg, at de fikk ikke komme på gurdwara, og situasjonen påvirket på deres psykiske helse. Avslutningsvis vil jeg oppsummere med World Health Organisations definisjon av psykisk helse. De definerer psykisk helse som en tilstand av velvære, der individet kan realisere sine muligheter, kan håndtere normale stressituasjoner I livet, kan arbeide på en fruktbar og produktiv måte, og har mulighet til å bidra overfor andre og I samfunnet. I Sikhens hellige bok fremheves indre ro, gode intensjoner og relasjoner framfor ytre gjenstander for å oppnå god helse. Religion handler om tro og overbevisning for den enkelte. Det en viktig inngangsport for å håndtere psykiske påkjenninger, og derfor kjennskap til ulike religioner, forståelse og dialog rundt dette svært viktig. Det finnes mange flere aspekter I sikhismen som kunne presenteres, men jeg håper dette skaper interesse for videre dialog om temaet. Takk for meg.